Men halsen, den har en annen funksjon også. For når hansjiraffene skal krangle om damene, så det den de bruker for å denge kortenget med. Fight! Og det den sterkeste giraffen som vinner hele greia. Aue! Mens taperen, han må stekke. Og premien? Hello. Det å få pare seg. Ha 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 ha!